Jeg tenker bare det med å kjøre på, jeg. Ingen annen som er der. Hello there. Saw you. Thank you for your weapons. Nå kanskje jeg skal prøve å bevege oss. Kanskje her. Dude, but not today. Ah, oh, damn it! 3 days later. Yes, har du spilt Warzone før, eller? Ja. Masse. Hvor runde? Jeg kom med den der gulag, eller hva jeg var for noe. Jeg vann alle gangene. Såpass. Ja, hvor skal vi lande da? Så er ferdig, jeg skal med, hvem skal jeg? Skal jeg bestemme? Ja, jeg har ikke peiling på dette spillet. Nå må du vise meg. Ok, da prøver vi på TV Station da. Ja, det er sånn, jeg skal hoppe det. Nå. Nå har jeg gjort det til squad leader, tror jeg. Ok. Lander på taket? Ja, men jeg er et helikopter der. Jeg vet ikke om... Ja, det er bra å se her. Det er bra. Spillet er en sånn blanding av... alle typer... sånn Battle Royale-spill, altså sånn... Apex Legends, Fortnite og så videre. Nice. Nei, nå. Å, ja. Go. What? I'll break for power. You're kidding me. I'll ride with you. I'll ride with you. Bare peis meg på sirkelen. Inn her. Det er folk. Det er folk her. Hva venter da? Nei, for det trenger jeg ammo, altså. For jeg har bare 23 skudd på... Riffles. Det er noe. Jeg hører en kasse. Oi, oi, oi. Shit. 152 grader. Yes. Nei, fy faen, la jeg frem sniper. Oi. Kjør han. 8 grader. Han er inne. Ja, jeg tok han er DND. Nice. En her. Der.
Og se. En inne i garasjen her. Han kommer opp mot oss nå. Steike. Hva faen er det perks i for helvete? Skal du hoppe ned? Jeg hopper ned nå. Ah, you're dead. Det var akkurat hun på skudd da, liksom. Det er ikke legendary weapon. Nice. Det er sånn skjold. Ja. Du kaster opp igjen da, husk at det var det. Det er ikke trygt å være her, sånn da, ute. Nei, jeg la merke til det. Ja, det var kompisen vår da. Ja. Det er inne i bygget vårt, det er som det var. Oi! Kraft du? Ja. Nice. Triple kill med nade. Nei, seriøst? Ja. Jeg ser noe. Det fikk du faen med. Tok du hele laget på en granat. Nice. Nice. Åh, nei, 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 faen! Nei, nei, idiotene. Ah, shit. Ja, det er ved bilen her. Kjem vi mot oss nå. To stykker. Åh, oh, nice. Nei! A few moments later. Three, two, one, go! Vi må se. Ja. Skulle nå. Bak deg nå. Ser du han? Flere. Flere. Ja da, du hadde rett. Alle er på hengeren der. Faen var nære på oss. Er det nye? Bare er nye. Pass på, en sniper. Han har sniper. Nå sniper. Nice. Det er gud. Er du så lurt den i skipet, eller? Skipet? Du er blitt hantet. Gå inn i en butikk og gjem deg. Armene. Nice. Så, kan vi sprenge hjemme oss. Vi må mot deg, for faen. Pass på en til her. Han er døde. Nei! Hvorfor springer du så langt vekk da? Nei, men jeg skulle komme opp til deg, men det var sklei ned over det. Jeg har ikke noen spørsmål, før vi går in-game. Jeg innrettes på denne spillet her, jeg ser ingenting. Hva mener du ser ingenting? Jeg må alltid forklare meg, alt er så jævla skygget og tåket til. Okay. Ser ikke vinduet, når folk bak vinduet, så ser du liksom bare et skittent vindu, som du vet, spill fra 80-tallet. Ja, men vinduet er litt sånn ut av spillet her da. Men du skal nok, du klarer å se litt da. Hva har du her på innstillingen da? A few inches later. Hva er nå? Graphics. Graphics, ja. Da er du på... Scroller du helt ned. Post-processing effects. Later. Ja. Fing deg, Gratle. If motherfucking happy. Kan det happen i... Nei, jeg klarer ikke å synge så fort. Ja, kvar, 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 kvar. Hopp.
jeg fikk den av jeg fikk den av på banen FN-fall. Nice. What the fuck can happen in motherfucking room? What the fuck can happen in Jeg får ikke det. Fan, hva er det her? Nei, du blir jo hentet, du. Du er jo... Jeg ringte helvete vekk. Helvete vekk! Du må bare spille. Jeg har... Men da, her er en bil. Å, ja, faen, du er her, ja. Å, ja, faen. Kom hit og fort. Kom igjen på banen, ATV. Da er det bare å samle oss på ett hus. Jeg fikk jo kjeft at vi ikke var med i klasse, men det kom full fart, da. Samle oss på ett hus. Hæ? Det er sånn heis vi kan rappellere fort opp. Ja, jeg tror det. Yeah, baby. Der er to kabler, for faen! Nå kunne gå en liten begge. Ja, men jeg kan ikke vente. Jeg trykte noe som faen! Jeg er jo F som en idiot. Åh, oh. En bil. Bil. Lastebil. På vei mot oss, på vei mot oss. Ha igjen døra, ha igjen døra. Det er helt still, det er helt still. To stykker. Jeg ser igjen. Er det der du, eller? Nei. Hvor er han da? Han er her. Markerer. Men nede. Hvor kompisen er da? Høyre. Så gjør vi. Fuck! Faen! Hekka som... Jeg er nede. Helvete. Kom det her. En wipe. Ja. Nice. Jeg traff headshot på han som faen, så du finner seg. Det er en som er der. Det gule tårnet med rødt tak. Og sniper. Traff. Hoppa ut. Ja. Jeg må til noen rampen. Opprampen rundt foran deg. Hæ? Rett rundt hjørnet. Hello? Oi, oh, shit! Åh, oh, fuck! Nei! Hvor er jo hvem du prater om? Nei. Nei, nei, det er ikke meg! Faen! Helvete, jeg så ikke han!